Yes, god morgen alle sammen, og godt nyttår ikke minst til dere alle. Jeg håper alle har hatt en fin jule- og nyttårsfeiring. Velkommen til årets første månedsgjennomgang her fra Alfred Berg Studio. Mitt navn det er Tommy Hulsund, og vi skriver i dag fredag 8. januar 2021. Jeg skal forsøke å lede denne sendingen sammen med våre forvaltere i dag, og vi skal forsøke å gi litt input på hva vi gjør i våre fond, hva vi tenker om markedet, og ikke minst hvilke muligheter vi ser nå inn i 2021. Slutten på året ble jo sterk. Oslo Børs steg 4,7% i desember, som gjorde også at fasiten på året ble en oppgang på Oslo Børs på 4,5%. Og jeg tror vel alle kan være ganske enige om at det står litt i kontrast til kanskje den euforien vi ser i markedet om dagen, og hva vi kan lese i media. Og det er jo, som Leif skal vise her etterpå, så er det jo enkelte år på Oslo Børs som har steget både 40, 50 og 60%. Så året som helhet var ikke noe fest, men ellers i markedet så kan vi vel si at det har vært ganske god fest, og det så vi også i desember. Når det gjelder kredittmarkedet, så har det også vært veldig sterkt over lengre tid. Og det var også en trend vi så holde seg gjennom desember. Norske renter derimot har jo de siste månedene steget litt relativt da til landene rundt oss. Men selv med noe høyere renter her i Norge, så bidro da en inngang i kredittspreddene til positiv avkastning i de fleste av rentefondene våre, med kortere durasjon i desember. Så er det jo årets første webcast, og vi har våre forvaltere her i dag. De som skal presentere er leder for renteforvaltningen, Morten Steinsland, som står her. Og etterpå så kommer Leif Eriksrød og skal prate litt om aksjer. Og vi ser jo gjerne at dere skriver inn spørsmål til meg og Caroline, som sitter her og hoster sendingen. Er det noe dere lurer på? Skriv det inn og bruk questions i kontrollpanelet deres, så skal vi lese opp spørsmålene anonymt. Så får vi en god start på året her og denne webcasten. Så da tenker jeg vi skal starte med renter og si vær så god til deg, Morten Steinsland. Takk for det, Tommy. Godt nyttår alle sammen. Kjekt å være i gang med 2021. Måtte det bli litt annerledes enn 2020. Nå er det en måneds webcast vi skal ha, men det er klart nå står vi i begynnelsen av januar, og det er ikke unaturlig å ta et lite tilbakeblikk på hele 2020, uten at vi skal bruke så mye tid på det, fordi at vi er litt lei av 2020, og kaste et blikk inn i 2021. Er det muligheter for at det kan bli et nytt godt år, eller er risikoen blitt for høy? Det er ikke hver gang jeg starter med litt sånn morsom artikkel, men jeg synes denne her er egentlig en knakende god artikkel her, sant? Eller god liten tegning som godt illustrerer dette året her. Skal ta og lese det for de som ikke ser det. I'm taking you to a magical never never land that is unaffected by events in the real world. We're going to Wall Street. Og den synes jeg egentlig oppsummerer veldig godt her. Realøkonomien er tidenes resesjon, mens finansmarkedene har satt all time highs. Og det gjelder eiendomsmarked og andre ting også. Jeg sier en liten oppsummering på 2020. Dette er stort sett oppsummeringen. Sant? Det er 2020 er lik covid-19. Det var det som har dreid seg om her. Og det er klart at du ser på grafen her, så er vi midt inne i dette fortsatt, men så vet vi at her er vaksine på gang, det ser ut som vaksinen virker, den rullet ut ganske fort, så sånn sett så legger jo ikke markedet avgjørende vekt på dette. Men vi skal jo ikke underslå det faktum at dette er en utrolig alvorlig pandemi. Der er 1,9 millioner døde nå på global basis, og der er snart 90 millioner smittede på verdensbasis. Og det fortsetter jo, sant? Og vi ser jo hvordan det eskalerer her, så vi skal ikke si at vi er ute av skogen enda. Dette er fortsatt en alvorlig situasjon. Så har vi andre ting som vi strengt tatt heller ikke har brydd oss veldig mye om i kapitalmarkedet. Vi hadde Brexit, det løste seg forhåpentligvis før årsskiftet. Vi har denne her
komedien i USA, vil jeg nesten kalle, eller tragedie, kanskje mer med i lyset av denne uken. Vi har hatt en eskalerende handelskrig mellom USA og Kina, og vi har hatt uro i Kaukasus, og det har vært mange andre ting. Og jeg skal ikke bruke mer tid på det, for vi bryr oss jo strengt tatt ikke. Det har egentlig hatt veldig lite effekt på markedene. Så har vi hatt bak oss et år der realøkonomien åpenbart har fått svi. Jeg viser bare et par liksom PMI-er her, eller indikatorer på hvordan veksten ser ut. Og ser du på dette her på liksom endringstakten på månedsbasis, så ser det ut at vi er ute av skogen. Nå er alt i orden igjen. Ser du på industrisiden her, voldsomt nedtrekk i andre kvartal. Nå vokser industrien igjen, sant? Du har nivåer på oppsiden av 50-tallet som indikerer vekst. Så måned for måned nå så går det bedre i industriproduksjonen. Og ser du på tjenesteytende næringer, sant? Så er det litt det samme. Totalt nedstengt i andre kvartal, så kommer det opp igjen. Så ligger vi litt, sånn, vi ligger litt under 50, så det er ikke noe vekst her. Og det er klart at det er en refleksjon av den nedstengningen vi ser i vår del av verden i disse tider. Men det er ikke noe katastrofe heller, og det er ikke det vi så i andre kvartal, det er mye mildere det vi nå ser. Jeg tar med denne her, fordi at jeg mener jo den lurer oss litt grann til å tro at nå er ting normalt igjen. Fordi at det store bildet er at det la oss si, nedtrekket som var i andre kvartal, ja, vi er fortsatt ganske langt unna at vi har hentet det inn igjen. Tatt et bilde på amerikansk, ikke unemployment, men employment. Og det du ser her er at vi mangler fortsatt 9 millioner arbeidsplasser før vi er tilbake på den sysselsettingen som vi hadde før mars. Og det er det som jeg nevner, det er fordi at det mener jeg er viktig i forhold til, når vi skal nå tenke litt rundt hva kan politikerne finne på å gjøre, hva kan sentralbankene finne på å gjøre, så er dette liksom det som gjør at vi konkluderer, ja, men de kommer til å fortsette å stimulere like hardt som de har gjort inn i hele 2021. Vi skal hente inn igjen dette, og kanskje til og med overskyte, som enkelte sentralbanker sier, før det snakk om å trekke tilbake stimuli fra sentralbanker og fra politikere. Så tok jeg denne har jeg vist en gang før. Her viser sammenhengen egentlig mellom finansmarkedene og realøkonomien. Her viser det i form av S&P 500, og så viser en Consumer Comfort Index på USA, der du ser at ja, men det er jo en tett sammenheng der, en robust korrelasjon. Det har det vært over tid. Dette er strengt tatt siden bak til 2009. Du ser at ja, aksjemarkedet går i takt med realøkonomien, men se hva som har skjedd her, sant? Og det er det jeg sier her. Realøkonomien fortsatt lang vei å gå. Det har neppe finansmarkedene. Og det kan være en liten sånn warning inn i 2021. Ok, nå blir det å kaste seg over en rekke temaer litt fort. Renter. Norge, USA på toppen, Sverige, Europa her nede. Så, ja, de landene rundt oss, der er ingen endringer i renter. Dette er 10-års statsrenter. Det er det samme nivået nå som vi hadde ved årsskiftet. Norske renter, amerikanske renter, som kunne falle, kom kraftig ned i mars, og så har de egentlig steget litt igjen i perioden etter. Og det er klart at ser vi på Norge isolert sett, så er det en funksjon av at Norges Bank er ikke så dovish som resten av Europa. Norges Bank signaliserer renteøkning inn i begynnelsen av 2022. Men det bildet vi ser her, sant, du gleder ikke å lese det, men jeg har tatt ut et annet bilde som illustrerer veldig godt hva er dette, hva innebærer dette av type relative forventninger. Og dette er litt interessant, for det som denne figuren viser er, hva venter markedet at renten om, eller femårsrenten om 5 år vil være i Norge relativt til Europa. Så det er en 5 år forward-rente. Og se på det tallet du har her, så er altså nå tror markedet at rentedifferansen mot resten av Europa skal stige til de høyeste nivåene vi har sett de siste 20 årene. Høyere rentedifferanse enn før rentefallet i mars.
Vi skal ikke liksom utelukke at det kan skje. Det er klart, ja, men vi har en mer hawkish sentralbank i Norge. Men dette er egentlig, la oss si, en tro på at norske rentenivåer skal være totalt annerledes enn omgivelsene rundt oss. Og med tanke på at okay, det beste for oljesektoren ligger bak oss, Norge vil mest sannsynlig, i hvert fall i mitt hodet, ligne mer på Europa i årene fremover. Og kan det da tenkes at norske rentedifferansen skal ikke bare være der den er i dag, den skal øke til det nesten av det doble av det vi ser. Det er det som ligger her. Og når jeg leser avisen i dag, så ser jeg at det er en rekke som nå skyver fram første renteøkning i Norge, og har ganske mange renteøkninger i Norge i de neste par-tre årene. Men det man glemmer er at jeg mener at det som er rundt oss er en premissgiver for hva Norges Bank kan tillate seg. Jeg synes det er en interessant observasjon dette, så verdt å reflektere litt rundt den. Kredittmarkedene er ikke veldig mye nytt. Vi har hatt en sammenhengende fest her siden jeg vil si 12. mars var den dagen det toppet ut. Og det var ikke noe forskjell på desember heller. Kredittspreader kommer inn. Ser vi på Europa nederst her, USA øverst og Norge i midten. Ser vi på europeiske kredittspreader, så er det det laveste vi har sett på ganske lenge. Norge, ganske stor forskjell her, det skal vi komme litt tilbake til, fordi det gjør at vi ser at det er verdi i Norge nå, som kanskje er større enn den pleier å være. Men vi er også tilbake på gamle lows, og samme gjelder egentlig USA. Så tok jeg et langt bilde, fordi at dette var de siste 5-6 årene. Her har vi 20 år med kredittspreader på amerikanske markedet. Bare for å få et litt sånn større bilde. Hvor lavt er dette egentlig? Og så du kan se, ja, vi har et lite stykke til det laveste nivået vi har sett noensinne. Nå snakker vi om nivåer fra før finanskrisen. Men ikke kjempemye å gå på her. Det er ganske lave kredittnivåer. På absolutt basis. Kommer tilbake til det. La oss se litt på fondene våre. De fleste fond var bra i desember, men la oss tenke litt på året som helhet, så ble dette egentlig et veldig godt år i rentemarkedet. Det jeg har her er, la oss si, nordisk pengemarked, Nordic Investment Grade uten durasjon, det er Nordic Investment Grade med 3-årig durasjon, Alfa Berg Obligasjon som har 3-årig durasjon, og så det er Alfa Berg Nordic Investment Grade Long Duration som har 7-årig durasjon. Men selv pengemarkedet har gitt nesten 1,5%. Det er bra når vi har hatt null rente siden mars. Ingen durasjon, men med litt mer kredittrisiko har du fått 1% mer. Har du 3-årig durasjon, så har du fått 4-5%. Har du hatt skikkelig lang durasjon, så har du fått opp imot 8%. Et kanonår. Og det kommer til å gå noen år igjen før du ser tilsvarende gode tall. Kommer litt tilbake til det, men vi startet 2021 på litt sånn triste nivåer, både når det gjelder rentenivå og når det gjelder kreditspreadnivå. Så dette er liksom et godt år i sum. På de profilene som har høyere risiko, så kan du si at det har vært et fantastisk comeback, uten at en sånn i absolutte termer blir et fantastisk år. Men ser vi på høyrente, den blå, er faktisk opp 30% cirka siden bunnen i mars. Og klarer faktisk å karre seg over og levere godt over 1% avkastning på året. Det tror jeg ikke var mange av oss som trodde når vi satt der i misæren i mars. Innkom og mer stabilt, har levert omtrent 1%. Mens den lille babyen vår, Alfa Berg Nordic Investment, Nordic Ansvarlig Kapital, har gitt en avkastning på ca. 5% i år, selv om mars var tøff der også. Så her har vi hatt egentlig det blir et decent år, uten at det blir et fantastisk år i absolutte termer. Ok, la oss kikke litt inn i 2021. Vi starter jo med dette utgangspunktet. Det er liksom det triste utgangspunktet som setter liksom hovedpremissen for hva man kan forvente seg av avkastning. Dette er 3 måneders NIBO, som du kan si at alle flytende renteobligasjoner vil ha en spread på toppen av dette. Nå har vi 0,45%, kom litt oppover årsskiftet, men det er det laveste rentenivået vi har sett i Norge i, la oss si, i moderne tid.
Og det er liksom den viktigste premissen for hva man kan forvente seg videre. Så har vi denne, den har jeg vist en gang tidligere, så har du en kreditspredd på toppen av denne renten. Og her er vist det i form av en femårs kystbank, så at ja, men spredden er ganske lav. Den er lavere enn snitt av det han har vært. Men det er nå tross alt en halv prosent. Og med null i rente så blir det jo nærmest en uendelig kreditspredd. Så i absolutte termer så er spredden lav, mens i relative termer, spredd i forhold til rentenivå eller i forhold til yield, er faktisk ganske høyt. Og det er klart at dette er jo det som er drivkraften. Det er drivkraften i eiendomsmarkedet, det er i stor grad drivkraften i aksjemarkedet, og det er drivkraften i kredittmarkedet. Og denne kan drive kredittspredder videre, selv om jeg nå sier at ja, men de er jo lave, men de kan bli lavere. Og det kan hende vi ser nivåer som vi faktisk ikke har sett før i det hele tatt. Så om kredittmarkedet er billig eller dyrt, er litt øynene som ser. Er glasset halvfullt eller halvtomt? Det avhenger om du kikker til venstre eller kikker til høyre. Og bare for å konkretisere, hva er det du får i markedet nå da? Så jeg har tatt ut bare noen eksempler, det gjorde jeg her i går. Du har en norsk boligkredittobligasjon, du har en Sparebank Invest, en kystbank som vi kaller det. Du har Bergen kommunale kraftverk, BKK, en stor utsteder i markedet. Du har Orkla, og så har du Norsk Hydro. Så igjen, det er 3 måneder NIBOR på den til venstre. Og så har du kredittspredden på toppen. Og da ser du, hva får du i form av løpende rente på ulike profiler her? Sant? Og kjøper du det sikreste, ja, så får du 0,6%. Så får du kanskje 0,9% hvis du kjøper en god bank, og så får du under 1% hvis du kjøper BKK. Er du heldig, så klarer du 1% i Orkla. Så må du helt ut her i et selskap som Norsk Hydro, BBB-, som har vært litt sårbart i denne prosessen, der du kan få 1,7-1,8% fortsatt. Så det er egentlig det som er mulighetsområdet når vi starter året. Og ser du dette på fondsnivå, så igjen ser du at er du i pengemarked, type lav risiko, 0,5% stat, 0,3. De mer vanlige pengemarkedsprofilene fra norsk i underkant av 0,9-1% i nordisk. Du får 1,6-1,7% i de nordiske IG-fondene. Norsk obligasjonsfond 1,3-1,4. Det er liksom mulighetsområdet. Sant? For å få oppnå dette her, så trenger du uendrede renter, uendrede kredittspredder. Da ender du omtrent på dette. Skal du ha mer enn dette, så må du ha kredittspredder som faller videre, eller renter som faller. Så har jeg blinket ut. Han får flyttet seg litt, ser jeg. Men det området her, ja, men hvis ikke dette er godt nok, så altså må du ut her på høyresiden. Ansvarlig kapitalfondet gir en løpende yield på 3,3. Innkomstfondet 3,8 og høyrente 9,2% fortsatt. Og det skal jeg dvele lite grann ved. Fordi at igjen, det var en fantastisk comeback av høyrentefondet etter mars. Men comebacket var ikke større enn at du faktisk fortsatt løper med over 9% i fondet. Og jeg drar dette fram litt, sånn, fordi at det er kanskje det beste alternativet vi har der ute, hvis du skal ha en avkastning som er, la oss si, ligner på historiske nivåer. For det første så er det fond som har levert nå over tid. Jeg sier dette, sånn, for vi har historisk sett en litt sånn trist historie på høyrente. Det skal ikke vi legge skjul på. Men vi må altså lengre enn 5 år tilbake, og vi må før det teamet som sitter der i dag, som er Tom Hestnes og Henrik Høyholt, som nå har sittet kontinuerlig og forvaltet dette i over 5 år, og har levert, la oss si, annualisert over disse 5 årene, 5,5% avkastning. Og med altså en yield her på 9,2, hvis det er på den andre, 9,3 her, med samme prosess og filosofi over disse 5 årene, og med en helt annen innretning i fondet enn sånn som det var. Dette er et godt diversifisert fond, det er det vi viser. Det er ingen tung eksponering mot enkeltsektorer. De som husker litt langt tilbake, husker at hvordan så høyrente ut i 2013-2014, ja, det var 60-70% olje- og offshore-eksponering.
Det var det som var markedet. Markedet ser annerledes ut, fondet ser annerledes ut. Og disse gutta, de har levert veldig bra de siste 5 årene, og her viser jeg bare i fjor. De slår konkurrenten her. Jeg har anonymisert dem, for det er en litt korttidsperiode. Men det er klart, ser du på fjoråret, så var Alfa Berg høyrente, Nordic High Yield, det var det beste fondet i denne segmentet. Det er et kanonbra team som fortjener tillit der ute, og dette er kanskje det området som jeg tror vil gi best avkastning i 2021. Så bare for å oppsummere, sant? Og øverste linjen der er nesten litt sånn pinlig å dra fram, fordi at her sitter jeg og argumenterer for at alt er dyrt, renter er lave, kredittspredet er ganske lave, men likevel, vi starter året med å være ganske positivt. Og det er dels fordi at, ja, men what's the alternative her? Er det å kjøpe risikofritt? Er det å kjøpe lavrisikopengemarked? Da får du strengt tatt nesten ingenting. Så vi tror jo den drivkraften at, ja, men du er nødt til å ta noe risiko for å få noe avkastning. Det vil fortsatt gjelde inn i starten av 2021. Men det aller viktigste er at de drivkreftene som har drevet markedet i 2020, ja, men de er der og vil være der i hele 2021 også. Sentralbankene vil være der, politikerne vil være der, de vil stimuleres mye. Så vet vi det som alltid er tilfellet i starten av januar, det er mye likviditet der ute som skal finne sine obligasjoner i starten av året. Og det gjør, og det ser vi allerede, ja, vi starter jo igjen positivt i januar. Så det vi liker, sånn, bare for å ta det i grove trekk, ja, men vi liker high yield nå. Dette er et tidspunkt der man skal ha high yield hvis du tror at dette gjelder i 2021. Men siden vi snakker mest om IG, så liker vi faktisk, som jeg viste på den ene spreden, ja, men nå er det god verdi i Norge. Nå tiltar vi porteføljen mer i retning av norsk eksponering. Og det er mye av det vi ikke har likt historisk sett, type norske banker, norske kraftspredere, ja, men det liker vi nå. Det kjøper vi en god del av. Og så ser vi fortsatt potensial i noen enkeltnavn, for eksempel Norsk Hydro, som vi viste, om den gilder for mye i forhold til alt annet. Det er sånn som vi kjøper. Men når det er sagt, så slutter jeg egentlig med siste linjen her. Nivåene er lave. Det er risikoen for at ting kan gå galt, er åpenbart større når nivåene er der de er. Så det vi har gjort egentlig over de siste 2 månedene, og det fortsetter vi med. Forsiktig å redusere risikoen i porteføljen. Vi tar opp andel av det minst risikale boligkredittobligasjoner. Vi kjøper mer av de navnene som vi oppfatter som lav risiko, for eksempel bank og kraft. Vi kjøper litt mindre og tar gevinster på de type høybeta-navnene som har gått mye. Så la det være de siste fra min side. Så tar jeg gjerne noen spørsmål hvis det er det, eller så overlater vi ordet til Leif. Vi har fått inn noen spørsmål, Morten, ja. Så håper du tar imot de. Absolutt. Jeg får bare oppfordre alle til nå å skrive inn spørsmål anonymt til våre forvaltere, både Morten først her, og så kommer Leif etterpå. Vi skal starte med det første spørsmålet, som er hei Morten, hva har du mest tro på i 2020? Kort, medium eller lang durasjon? Ref Nordic Investment Grade. Jeg tror ikke det blir stor forskjell på avkastningen i noen av disse, for å være helt ærlig. Og det er litt som jeg sier, at ja, men renta er kommet opp så mye nå at denne rentedifferansen mot resten av Europa, den er blitt egentlig høyere enn vi har sett de siste 20 årene. Så derfor så er jeg av den oppfatning, kanskje i motsetning til en del økonomer der ute, at norske renter kommer ikke opp mer enn det som rentekurven nå indikerer. Rentekurven sånn som den ligger nå er kanskje liksom et rimelig antagelse på det Norges Bank vil gjøre. Men det betyr at hvis renta bare blir liggende uendret her, ja, så får du omtrent samme avkastning i alle disse profilene. Men hvis jeg skulle tenkt litt annet enn bare liksom forventet avkastning, men som risiko her, så vil jeg si at ja, men det er mange grunner igjen til å velge lang durasjon. Fordi at for det første så er renta kommet opp, det betyr at renta faktisk kan falle. Det gjør det hvis vi får en type mishap i markedet. Faller aksjemarkedet kraftig, går kreditspredet ut kraftig, ja, da har du en beskyttelse i lang durasjon.
Og den beskyttelsen faktisk vel så god nå som det han var i mars. Det skulle man faktisk ikke trodd, men det han, og det den ene figuren min viste deg. Så litt avhengig av hva man legger vekt på, det forventet avkastning, så det kanskje hipp som happ. Men det en forsiktighetstankegang og en hedging-tankegang, så vil jeg si at da skal man ha litt lang durasjon nå, og du skal ha det i Norge. Bra, Morten, vi tar med til her. Tror dere Norges Bank vil fortsette å være hawkish i forhold til andre land, eller vil de snart innse at norsk økonomi skal omstilles til andre sektorer? Jeg tror Norges Bank kan og vil heve renten før andre sentralbanker. Og de vil heve renten kanskje med 0,25%, 0,5%. Men jeg tror at omgivelsene legger sterke begrensninger for hvor langt og hvor fort Norges Bank kan gå fram. Og det som ligger i kurven nå ganske mange rentehikes fra Norges Bank, uten at det skjer noen ting i type Sverige, i type Danmark, i type Europa. Det har jeg veldig vanskelig for å tro på. For det som indikeres av spørsmålet at Norge kommer til å ligne på resten av Europa i årene fremover, og ligner kanskje mer fremover enn når vi ser i bakspeilet. Bakover i tid så det mange grunner til at norske renter har vært høyere enn i andre land. Jeg litt usikker på om det kan være tilfelle når vi begynner å se i årene fremover. Vi tar med siste her, Morten, før vi bytter tema. Hva tenker du om kursrisiko innenfor nordisk high yield fremover? Altså kursrisiko, altså i high yield så det alltid stor kursrisiko. Det kommer du ikke fra. Men det du skal huske at så lenge du har en løpende rente på over 9%, så tåler du ganske mye kursrisiko. Kursene skal faktisk gå veldig mye ned i før den avkastningen blir negativ når du nå starter året med 9% løpende rente. Så du har veldig mye beskyttelse der, og kanskje mer beskyttelse der enn i veldig mange andre ting i dette markedet. Men når jeg ser tydelig på at vi liker high yield her nå, så det fordi at vi tror på et sånn positivt marked fremover. Et godt aksjemarked, et godt kreditmarked generelt sett. Og da har du en fantastisk mulighet til å skape en superprofit i høy rente. Bra, Morten. Da sier vi tusen hjertelig takk for ditt bidrag i årets første webcast, så skal vi bytte tema. Da skal vi få inn Leif Eriksrøvi, som leder vår aksjeforvaltning inn i studio. Året som har jo vært et veldig bra år i aksjer, og med det så tror jeg Leif skal fortelle mer om det selv. Vær så god, Leif. Takk for det, og godt nyttår alle sammen. Det var hyggelig å være tilbake og kunne snakke litt direkte til kunden igjen. Og som Tommy også nevnte, jeg oppfordrer jo gjerne til å skrive inn spørsmål. Det er alltid hyggeligst å vite at det er litt respons der ute, og kunne svare på det som det egentlig er mest opptatt av for tiden. Så vi starter litt med oppsummering av året som har vært, og ser litt på markedene og de forskjellige sektorene sånn de ser ut nå. Og så tenkte jeg å dra med litt sånn resultater og performance for alt for meg aktiv i dag. Jeg pleier å bytte litt på de forskjellige fondene og går i detaljene. Så for å se på fjoråret i et litt sånn lengre perspektiv, dette er jo årsavkastningene år for år på Oslo Børs, sånn som det har vært helt tilbake til 1983. 1983 markerer på en måte starten av det moderne aksjemarkedet i Norge. Og historien vil jo vise da at vi børsen steg med 5%. Snittet år for år i alle disse på den lange perioden her, nesten 40 år, har vært i overkant av 11%, så da kan man på en måte konkludere med at ok, 2020 det var et sånn halvkjedelig år som fort ble glemt, men så lenge vi har det ferskt i minnet, så husker vi jo godt at 2020 var et veldig ekstremt år på mange måter, og vi først i midten av mars så var vi ned nesten 40%. Og for de som var heldige og fikk kjøpt litt aksjer på det tidspunktet der, så ble oppgangen 50% da, ut mot slutten av året. Ser vi på litt sektorene i fjor, den grafen her, den er egentlig bare til og med november, fordi i forbindelse med at Euronext tok over Oslo Børs, så
klippet de historikken på de gamle indeksene og lagde nye sektorindekser. Så den bare per 30-11, men illustrerer for så vidt året ganske greit likevel. Og poenget var at det var veldig store forskjeller mellom sektorene. Så vi ser at forsyningssektoren doblet seg jo. Nå er det riktig nok den bare består av tre aksjer. Det er Scatec, Fjordkraft og Bonør. IT-sektoren var opp nesten 50%, og en del andre også opp 20%, som hadde et fantastisk gode år. Så ser vi på en måte i høyre enden av figuren her, så finner vi jo da energi, konsum og finans, som var si, i varierende grad rød. Det har vi jo snakket litt gjennom fjoråret på, at dette er jo de viktigste sektorene på Oslo Børs, og de gjorde det ikke spesielt bra. Særlig energisektoren var jo da svak med et betydelig fall. Hovedindeksen var jo da så vidt på den positive siden. Nå var jo desember var jo litt bedre enn grafen her viser, så håper jeg det som fremstår som 1% her, det var altså da 4,5-5%. Og da en liten reminder på dette med sektorsammensetningen, pleier jo å ta det, for å illustrere at det er finans, energi og konsum som er de viktigste sektorene på Oslo Børs, og det var nettopp de som da hadde et litt tøft år. Det som preger 2020 er jo selvfølgelig den grønne bølgen. Når vi ser på de aksjene her, dette er en graf jeg også har vist egentlig i de fleste webinarene, og den har bare blitt enda mer ekstrem siste måneden av 2020. Så vi ser Nell siden starten av 2018, som vi da på en måte definerer som starten av den grønne bølgen, tre år, men har håpet til da nesten tidoblet seg. Scatec og Tomra følger også med ganske bra utvikling. Og faktisk så var det de tre aksjene her som isolert sett bidro mest til Oslo Børs sin oppgang i fjor, altså 2020 isolert. Så hvis man altså dekomponerer den oppgangen på 5%, så sto Nell, Scatec og Tomra alene for 5% oppgang. Og så var det noen selskaper som var i minus i fjor. Av de store så var det særlig da Equinor, Mowi og TGS som dro børsen nedover. Alle de dro børsen nedover med mer enn 1% i sum. Så alle selskapene i midten der, de på en måte bidro da med de tilsvarende 3% i positiv retning. Så det illustrerer jo egentlig hvor viktig denne grønne bølgen var for Oslo Børs. Altså uten disse tre selskapene, så hadde altså Oslo Børs vært i null eller svagt i minus i fjor. Og vi ser jo det over den treårsperioden, så er jo egentlig hovedindeksen basically flat, mens de grønne selskapene har jo bare gjort det enda mer ekstremt enn det vi har vist tidligere webinarer. Går litt inn på de aggregerte størrelsene her på inntjeningsutviklingen. Og der er det også, disse grafene er jo kjente for dere, jeg har bare oppdatert de nå. Det som skjedde i fjor, foreløpig er jo så kort inn i 2021 at jeg har på en måte ikke tatt med 2021-kurve her enda. Men fjoråret var jo preget av den voldsomme nedjusteringen på vårparten etter den første nedstengningen. Etter da sommeren kom, og vi kom mot andre kvartalstallene, så har egentlig inntjeningsforventningene utviklet seg noenlunde flatt. Og det gjør at inntjeningsforventningene sluttet faktisk 2020 på samme nivå som de sluttet i 2016. 2016 representerte jo egentlig bunnen i den forrige inntjeningssyklen vår. Så med andre ord så er jo inntjeningen på et veldig svagt nivå. Sammenlignet med 2019 så endte vi altså ned 33% i forhold til der vi startet året, som var opp 30%. Så det, som jeg husker, så har vi kommentert det tidligere, at vi følte at vi var veldig optimistiske i starten av året, og vi forventet jo nedjusteringer. Men så kom jo disse voldsomme nedstengningene, som da selvfølgelig ga vesentlig kraftigere nedjusteringer enn man kunne sagt bare ut fra magefølelsen. Det som jeg ikke er så veldig glad i, det er strengt tatt at 2021-nedjusteringene var mye mindre enn 2020-nedjusteringene. Og sånn som vi ser nå, og det så vi strengt tatt tendensen til i slutten av 2020 også, at nedstengningskonsekvensene vil vare lengre enn tidligere antatt. Så vi har på en måte mentalt i våre hoder nedjustert 2021-forventningene mer enn det kanskje analytikerne har gjort. For nå er vi jo
Vi kan jo med ganske stor grad av sikkerhet si at det vil være nedstengningskonsekvenser i første halvår av 2021. Ergo så vil jo på en måte effektene ha ganske mye å si da for hele 2021. Så mens da 2020-forventningen ble nedjustert med 48% i forhold til starten av 2020 i fjor, ble altså bare 2021-forventningen nedjustert med 29%. Så at det er et litt feil misforhold der. Implisitt betyr jo det at inntjeningen i år, altså fra 2020 til 2021, da øker forventningene med 57%. Så det er jo klart, det er også litt vel optimistisk. Men hvis vi bryter dette ned litt på sektorene, så ser vi på en måte et litt annet bilde. Den er oppdatert da per årsskifte. Dette er bare de viktigste sektorene, de største sektorene, for på en måte å ikke gjøre grafen alt for rotete. Men det vi skal se er egentlig finanssektoren, hvor vi har hatt en noenlunde positiv utvikling i inntjeningsforventningene siden sommeren. Rett og slett at forventningene til tap, de ble på en måte økt for mye i nedstengingsperioden. Og det har vist seg da siste halvåret 2020 at tapene var ikke så, eller har ikke vist seg å være så dramatiske som man kunne frykte. På de andre sektoren her så ser vi på en måte energi, den gikk jo i minus, det var jo greit nok, for oljeprisen har vært så lav. Industrisektoren, den forsvant ned i minus på grunn av flyselskapet Norwegian. Men innenfor industrisektoren er det veldig stor spredning, så der er det mange selskaper som for så vidt ikke har vært like negativ utvikling, men i sum så er den på en måte utenfor grafen. Så vi gleder oss til å ta fatt på et nytt år med litt blanke ark på disse sektorene her. Konsumsektoren, kommer litt tilbake til den etterpå, men der er det jo oppdretterne som har hatt litt større utfordringer enn det man kunne tro i starten av perioden. Det er vel egentlig det viktigste å kommentere der. Går det litt dypere inn på sektorene, oljeprisen, så ser vi jo faktisk nå i det korte bildet at det er ganske bra støtte i oljeprisen. OPEC sine kutt, de fungerer. Og på tross av at det er jo ikke mangel på olje i verden, men vi ser at OPEC har i det korte bildet en relativt god disiplin, som gjør at oljeprisen faktisk har klart å krangle seg opp litt. Nå skal han ha litt i bakhuet at alle finansmarkeder er jo tett sammenvevd. Så at det at dollaren faktisk er litt svak for tiden, det har jo som regel ofte en motpost i at råvareprisene er sterke. Så klart at det er en viss dollareffekt også i at oljeprisen er sterk. Men uansett så bidrar det jo med en litt sånn positiv sentiment, og det har vi fortsatt sett også på en del av de mer sykliske aksjene i den siste tiden, som har gjort det noenlunde bra. Så de negative impulsene fra oljeprisen er i hvert fall litt mindre enn de har pleid å være. Men når det er sagt, oljeprisen er på lave nivåer, for så vidt. Så det er ikke dette at dette vil ikke trigge store nye investeringer i den vestlige verden. Det er OPEC har fremdeles stålkontroll her, og som den grafen her viser, så er det jo det grønne feltet representerer da det globale oljeforbruket, som da slutte på vårparten i fjor, da alle raffinerier og alt ble stengt ned. Og så banset det litt opp igjen etter hvert som de verste lagerne ble tømt. Vi ser da produksjonen, den røde kurven, den har kommet litt opp igjen etter hvert som dels er det jo at USA har kommet litt tilbake, men dels så har OPEC også slakket litt på nedstengningen. Og det gjør at lagerne har kommet ganske bra ned de siste månedene. Dog er det jo lagerne fremdeles på høye nivåer, og det er et betydelig tilbudsoverskudd i praksis, selv om det nå ser ut at det er høyere etterspørsel enn produksjon, så er det så mye produksjon som står på sidelinja, så det betyr at den reelle balansen den er jo ikke helt sånn som grafene viser. Hvis du da ser på disse OPEC-medlemmene kontra USA, så er jo den blå linja, dette er jo amerikansk oljeproduksjon siste 10 år, mot da russisk og saudi-arabisk. Vi ser at det er Saudi-Arabia som har stått for de største kuttene. Og Saudi-Arabia er jo egentlig ganske klare nå, at de er villige til å opprettholde sine kutt.
Men så vil på en måte på 50-tallet så kommer jo amerikansk oljeproduksjon tilbake. Den er jo på en måte ikke styrt politisk, den er jo markedsmessig styrt, så gode priser gir økt produksjon, rett og slett. Så at oljemarkedet er litt bedre for oljeaksjene, men dog ikke noe sånn, det er ikke sånn spesielt langsiktig positivt dette. Så er det oppdretterne, det er klart de har slitt nå siste del av 2020. Til å begynne med, dette er graf da, som viser spotprisen tilbake til 2010. Den blå linja er liksom, hva er årsgjennomsnittet. Så den grafen her slutter da ved nyttår. Så vi ser det prispresset som var på tampen av 2020, det ser kanskje ikke så ekstremt ut i det lange bildet her, men det var litt plagsomt for oppdretterne, rett og slett fordi at slutten av året er veldig viktig, da pleier prisene å være gode, samtidig som volumet er høyt. Det er jo en biologisk produksjon, ergo så er jo tilveksten best som på slutten av sommeren og på høsten, da temperaturen er optimale. Så normalt så er det høyt volym altså på slutten av året. Normalt så er det da samkjørt med høy etterspørsel i forbindelse med jula. Så i år så var jo etterspørselen litt lunken, samtidig som produksjonen var veldig god. Det ga plagsomt dårlige priser akkurat i en veldig viktig sesong. Så det betyr jo også da, som vi så i stad, at inntjeningsforventningene har kommet ganske mye ned for sektoren, og de ligger sannsynligvis for høyt enda, så at de må sannsynligvis videre ned. Når det er sagt, så er det en sektor vi historisk har vært glad i. Det er jo en sektor som alltid har vært veldig tilpasningsdyktig, og det at man må ned i pris i sånne ekstreme perioder som nå, det er jo for så vidt greit nok. Det er ikke noe som på en måte svekker vår tillit til næringen, men det gjør at sånn investeringsmessig så er det kanskje ikke akkurat nå den er hottest. Til på banksektoren nå, Morten har jo snakket mye om rentene. Vi bare konstaterer sånn fra aksjeperspektivet, så er vi jo ikke så dypt inn i rentene, men vi konstaterer at NIBOR er jo volatil på et lavt nivå. NIBOR har mye å si for rentemarginene. Og bank er jo en sektor vi er glad i for tiden. Det er på en måte en av de få sektorene vi føler at virkelig kan regnes igjen. Som viste altså på de andre grafene litt tidligere, at inntjeningsforventninger har jo utviklet seg positivt for banksektoren. Banksektoren har jo kortsiktig vært litt plaget av disse utbyttebegrensningene som tilsynet i Norge og andre europeiske land legger på næringen. De syns litt, kanskje analytikerne overdriver litt betydningen av dette, for det er jo ikke penger som blir borte. Dette er jo utbytte som ikke blir utbetalt i år eller neste år. Det er jo på en måte fremdeles aksjonærenes penger som på et eller annet tidspunkt vil bli utbetalt. Så vi er forstått ikke enige i disse dramatiseringene av at utbytte blir holdt tilbake osv. Tvert imot, vi liker solide banker. Denne grafen har vi vist tidligere, som egentlig sammenligner den reelle egenkapitalen i bankene, og på de nordiske bankene. Da er de norske bankene her, SR-Bank og DNB, mot Swedbank, Nordea osv. Vi ser at de norske bankene er veldig godt kapitalisert. Denne grafen viser på en måte den reelle egenkapitalen, altså den faktiske egenkapitalen, mot totale utlån. Så det er ikke noe risikovektet eller den type ting. Når bankene risikovekter utlånene sine, så ser jo bildet alltid mye penere ut. Det er derfor vi liker å bruke disse reelle egenkapitalgrafene. Og da ser vi at de norske bankene er solide. Mange synes det er ille fordi at det blir dårlig return on equity, men for oss så er det mye viktigere at bankene håper seg er i stand til å stå imot i dårlige år, og det har vi jo sett i 2020. Så oppsummeringsvis på prisingen, så er det jo litt problematisk for Oslo Børs, rett og slett for at inntjeningen er på et lavt nivå, og samtidig er jo børsen i all time high. Og den grafen her har jeg også vist før. Dette er jo 10-årsrenta, den grønne, som er på veldig lave nivåer. Og så er det jo markedets overskuddsavkastning, altså summen av overskudd, delt på summen av markedsverdi. Den har jo falt kraftig, og det er jo på seg kombinasjonen av en stigende børs og fallende inntjening. Og det er klart at markedet tvinger prisen oppover, da går jo risikopremien ned, altså rett og slett diffen på disse to kurvene, som er det skraverte området. Risikopremien er jo nå nesten borte, og det kan jo tolkes på to måneder, enten fordi at investorene vedder på at inntjeningen skal banes opp igjen i et veldig kraftig monn, rett og slett, eller at rentene er så lave at
ok, risikopremien skal på et lavere nivå enn den historiske har vært. Så konsekvensen av det siste, at investorenes risikovilje, det er jo kanskje det viktigste bidraget her. Og derfor har jeg tatt med en ny graf i dag, som jeg ikke har pleid å vise. Det er det som er vår egen sentimentindeks for Oslo Børs. Vi bruker den egentlig bare internt her, og det er en indeks som på en måte er satt sammen av våre forvalteres sentimentsvurdering av enkeltaksjer, og så blir det summert opp. Så det betyr at den røde kurven her, den går tilbake til 2013, som vi begynte på en måte å samle historikk her. Så viser det egentlig bare hva er gjennomsnittssentimentpoenget på Oslo Børs. Så altså nå, så er på en måte gjennomsnittssentimentpoenget på Oslo Børs er 0,25. Og det er egentlig faktisk rekord i den perioden her. Og så vi ser at dette er jo en indeks som egentlig forsterker markedsbevegelsene veldig mye. For den grønne kurven er jo Oslo Børs hovedindeks i samme periode, altså mot den venstre aksen. Når du ser på vendepunktene her, så vil disse ofte korrespondere. Så ekstrempunkt her er et ekstrempunkt der. Ekstrempunkt her er et ekstrempunkt der. Så dette er mot en indeks som forsterker børsens bevegelser. Og det er jo ikke det at den egentlig har noen predikerende evne. Altså den sier jo ikke at bare fordi at sentimentet er sterkt, så skal den på en måte ned igjen. Det er mer en termometer som på en måte måler temperatur der og da. Så vi ser at vi er på et historisk sterkt sentimentsnivå, som da sammenfaller med børsens sterke utvikling. Så det er klart at børsen er jo da, børsutviklingen er jo en kombinasjon av de fundamentale vurderingene og rett og slett sentimentsvurderingene til investorene. Så det er jo klart, det er jo her forklaringen på den sterke børsen ligger. Det er rett og slett at investorene er veldig interessert i aksjer for tida. Så at man må akseptere at sånn er det. Ok, investorene vil ha aksjer, og så er det prisingen, den er dyr. Men så er det også slik at innenfor børsens univers så er det veldig store forskjeller. Noen av sektorene kan man regne hjem, og det er jo REF banksektor som er inne på. Så har vi andre sektorer, og de er jo gjerne representert av disse nye markedene, det som heter Merkur før, som har blitt Euronext Growth. Der har du jo massevis av selskaper, og selskaper uten historikk, uten inntjening. Det kan strengt at det ikke er noe vits å begynne å regne på en gang. Så litt sånn i lengre perspektiv, hvordan ser da dette markedet ut? Den grafen her viser jeg også med litt sånn lange mellomrom. Den viser bare de tidligere børssyklene. Altså vi starter på en måte hver børssykkel på toppen. Slik at da starter hver sykkel med en kraftig nedtur som har varierende varighet. Av og til så tar det et par år, av og til så er det unnagjort på noen få måneder. Men vi ser historisk så har vi hatt fem børssykler da på Oslo Børs. Den eldste er da fra 87 til 89, det er jo klart det er ikke mange som husker det nå lenger. Så hadde den litt lengre enn fra 1990 til 1998, som sluttet med Asia-krisen. Så kom den kort igjen fra 1998 til 2000, som sluttet med dotcom-bølgen. Og så var den lang igjen fra 2000 til 2007, som da sluttet egentlig med finanskrisen. Og så er det på en måte den langvarige da, som har vært siden finanskrisen. Jeg valgte egentlig å ikke klippe av grafen nå i vår, for jeg føler på en måte i historisk sammenheng så var ikke nedturen i vår kraftig nok til å avlyse børssyklen. Så jeg vil egentlig si at vi er fremdeles i den samme oppgangssyklen som det vi har vært i etter finanskrisen. Og det vil si at det som er ekstremt nå er jo varigheten i tid. Vi har jo strengt tatt nå 12 år med børsoppgang. Og samtidig så er på en måte nivået er ikke spesielt ekstremt. Hvis vi ser på tidligere sykler så har vi hatt denne voldsomme oppgangen på slutten som har gjort at vi på en måte har endt sykelen mer enn 100% høyere enn der vi startet sykelen. Nå så er vi på en måte med en ekstremt langvarig, som jeg sier, helt tilbake til 2008. Men nivået er fremdeles ca. 80% høyere enn der vi var. Så det er ikke at nivåene er så ekstreme.
Men i den perioden her så har vi på en måte hatt det strukturelle skiftet at de lange rentene har falt så mye. Og det er klart at vi lander jo alltid tilbake på den konklusjonen at det er de lange rentene som driver markedet. Det er på en måte ikke inntjeningen, sånn som vi på en måte ideelt sett skulle sett, eller historisk sett er vant til. Så det er på en måte tallene under brøkstreken er jo like viktig som de over brøkstreken. Gå litt inn på performansen til slutt her. Fjoråret var jo, håper å si, som jeg har vært inne på, et spesielt år. Vi ser at våre, håper å si, mer sånn value og fundamentalt orienterte strategier performet in line med markedet. Gambak, som er håper å si, vår mer sånn sentimentbaserte strategi, hadde jo et panserår. Og det illustrerer jo egentlig hvordan markedet var i fjor, at man får ikke betalt for de fundamentale beregningene her. Her får man, håper å si, betalt for å ri på sentimentet. Også verdt å merke seg forskjellen på fondsindeksen, som var 7,3%, kontra hovedindeksen, som var 4,6%. Forskjellen på de er jo bare disse usage-cappingene, som betyr da på en måte at Equinor, DND og til vi skal også Telenor, blir på en måte cappet i størrelse. Så det illustrerer jo bare rett og slett forskjellen på disse store, to indeksene. Først og fremst da Equinor som måtte underperformet. Men det ble en uvanlig stor forskjell da, rett og slett. Så det er jo klart det er jo argumentet mellom aktiv og passiv forvaltning også. De som på en måte promoterer passiv forvaltning, de sammenligner seg alltid med hovedindeksen. Mens hvis man har et aktivt forvaltet fond som ikke gir noe mer avkastning, så får du for så vidt fondsindeksen. Det er også et argument for de som er opptatt av den diskusjonen. Ja, gamle tall på avkastning. Hva har jeg med for syns skyld? Gå litt dypere inn på aktiv. Selv om ikke det nødvendigvis var det fondet vårt som gjorde det best i fjor, så pleier jeg å rullere litt på hvilke jeg trekker fram, så derfor gjør jeg det i dag. Og da ser vi at i den positive enden av skalaen, de selskapene som bidro positivt i forhold til hovedindeksen, der finner vi Tomra, en av de grønne aksjene. Overvekt der. Vi har også overvekt i NTS, som har jo sin hovedvirksomhet innenfor oppdrett. Kanskje litt rart at den bidro så positivt, i og med at sektoren var såpass tung. Men der var egentlig resonemanget vårt ved starten av året at den var grovt underpriset i forhold til resten av sektoren. Så det viste seg å slå til. Selv om sektoren egentlig var litt dårlig, så traff vi bra på den enkelte aksjen. Borregaard var jo også med på denne grønne bølgen. Ikke så ekstremt som de andre. Det er jo på en måte et materialselskap i utgangspunktet, men med en grønn tilt da. Så var det undervekt på et par energiselskaper, TGS og Equinor. Vi dro også riktig retning. Ser vi andre enden av skalaen her, så ser vi overvekt til BV Offshore. Vi var jo på så vidt litt på det defensive benet på energisektoren. Vi beholdt jo noen investeringer, og da en overvekt til BV, den tok vi da i gæren retning. Axactor, disse gjeldsinnkreverne, hadde også en tøff start på året i fjor. Så vi brukte litt tid på å komme oss ut av de investeringene, så den overvekten der var også en av de som virkelig bidro negativt. Da er det faktisk undervekt i Subsea. Det timet vi nok kanskje litt uheldig, fordi at vi gikk ut av aksjen på litt lave nivåer, sånn at vi var egentlig litt uheldige med timingen vår. Ellers var det relativt små tall. I og med at dette på en måte er bruttotall, altså før honorar, så er jo egentlig de blå stolpene stort sett bra i forhold til de røde stolpene her. Hva gjorde vi største endringer? Det er da, håper jeg, gjennom hele kalenderåret. Så ser vi at de største endringene, vi økte mye på i Nordic Semiconductor. Det er jo klart, her var det mye verdistigning også inne i bildet. Orkla var en av de som vi kjøpte oss opp ganske mye på tampen av året. Det er jo også en av de, håper jeg, få selskapene hvor vi føler at det er ordentlig deep value for tida. Altså, det er jo selskap som tenkte at har gjort vesentlig mye bedre gjennom året, samtidig som kursen har ligget på stedet hvil. Det gjør jo at Orkla, som historisk har vært priset til en premie mot markedet, nå plutselig er priset kanskje med litt mer rabatt mot markedet. Så det er egentlig en aksje vi har økt på gjennom den siste tiden. Scatec er også mye verdistigning, rett og slett. Vi ser jo at det er vanskelig å regne hjem, men det er jo klart at her er også disse sentimentsindikatorene som
som fanger opp dette. Entra har steget mye verdi på grunn av denne budkampen, så vi får se hva som skjer der. Europris er også med dette defensive spillet, som vi på en måte har vært veldig opptatt av gjennom året, rett og slett for å tilpasse oss den nedstengte økonomien, og Europris har absolutt vært en av vinnerne på det. Så som du ser, vi har solgt nye Subsea 7, også Aker BP. Så har også Lere, Grieg og Bakka, så vi har redusert vesentlig i oppdrettssektoren gjennom året. Og det er jo egentlig som en konsekvens, og det har vært inne på tidligere, at inntjeningsforventningene måtte ned, og de må fremdeles et stykke ned. Vi er glad i sektoren, vi kommer helt sikkert tilbake opp igjen i den sektoren, men bare timingen så er ikke helt noe man skal være, ha det store pådraget der. Sånn ser portføljen ut da ved årsskiftet. Bransjebettene er kanskje de mest interessante. Fortsatt stor undervekt på energisektoren, sammen også på kommunikasjon. Det er altså hovedsakelig Telenor, men vi er altså slightly undervektet på Schibsted Vinter. Industri, der er det jo litt sånn, ja, litt tommer og kanari, men det er Tomra og NTS, se på enkeltaksjen her, som drar den overvekten der. Ja, det er vel kanskje det viktigste å trekke fram her, så håper jeg at det er noen spennende spørsmål. Sånn. Det har kommet inn masse spørsmål, Leif, så takk for det alle som sender inn. Vi er snart ved veis ende, men jeg håper alle har litt tålmodighet med oss den første webcasten her i januar. Så vi starter, Leif. Det går jo, du har vært inne på dette med sentiment som er sterkt og en prising som er høy. Og så er det flere spørsmål som går rundt det. Et er, hva gjør dere for å unngå bobler i IT og grønne aksjer? Et annet er, du viser at sentimentet er sterkt. Hvordan beskytter dere porteføljene deres mot den høye prisingen? Jeg kan gi et kombinert svar da, på litt kort tid. Så litt av beskyttelse ligger i type dividendeaksjer. Aksjer som betaler dividende har gjerne på en måte litt... en slags innebygd boblebeskyttelse. Men ellers så har det for vår del, så er det mye med hvor mye tør vi investere. Altså vi lar ikke, det er kanskje litt mer om Gambak problematikk, at vi, for der har vi jo mer av disse aksjene med høyt sentiment, at vi lar ikke de på en måte vokse ukontrollert i portføljene, vi tar penger av bordet underveis, som gjør at de vokser ikke like mye, vi tør ikke ha like mye i disse høymultiple aksjene som på en måte mer trauste aksjer med inntjening. Og så er det dette med dividende, at er det aksjer som betaler jevnt dividende, så tør vi på en måte la de vokse seg større i portføljene. Det var kort svaret, men det er veldig viktig at det er mange bobler der ute nå. Så jeg ser at det er på en måte en ny generasjon analytikere også, som ikke var her i dotcom-perioden, som er veldig opptatt av disse peer group-prising. Så hvis du klarer å finne ett selskap som har en idiot-prising, okay, så er på en måte alle selskaper under idiot-prisen billige og skal opp dit. Det er klart, dette er jo akkurat de samme resonemangene vi hadde under dotcom-bølgen. Skal vi se, Leif, har du tro på rebound for verdiaksjer i 2021? Hvilke sektorer vil eventuelt da være spesielt attraktive? Jeg ga kanskje Orkla som et eksempel. At det er jo egentlig ikke så veldig mange verdiaksjer i Norge. Verdi er jo på en måte at du har stabil inntjening, du har stabil lønnsomhet og så videre. Så de fleste sykliske aksjer faller jo egentlig litt utenfor dette verdibegrepet. Men Orkla er jo på en måte en aksje som passer veldig godt inn i verdibegrepet. Og som jeg har sagt, at det er en aksje som egentlig har utviklet seg positivt gjennom 2020, eller et selskap som har utviklet seg positivt gjennom 2020, samtidig som aksjen har stått på stedet hvil. Så det er på en måte en aksje vi har økt på. Hvorvidt skifte eller reprisingen kommer nå, eller på et eller annet senere tidspunkt, det er jo ikke godt å si. Men det er veldig mange av disse sykliske aksjene som ikke nødvendigvis er verdiaksjer. Og da tenker jeg særlig på oil service,
hvor det er mye gjeldsutfordringer. Så selv om kursen har falt mye, så har det ikke nødvendigvis blitt verdiaksjer av den grunn. Og aksjer som er veldig tett koblet til en råvarepris er veldig vanskelig å kalle verdiaksjer, fordi at råvareprisen kan svinge så mye, om det er oljepris eller aluminiumspris. Og ta med et spørsmål rundt akkurat det temaet, Leif. Tror dere at den upopulære energisektoren snart vil vise at de klarer å omstille seg mot grønn energi, og med det et nytt, ny omdømme og interesse? Jeg tror ikke det er de eksisterende energiselskapene som blir vinnerne på en måte i den grønne energisektoren. Problemet med den brune eller den sorte energisektoren, olje. Olje er, det er superlønnsomt å produsere olje. Staten har enorme skatteinntekter osv. I den grønne delen av energisektoren så er det andre ferdigheter som vil være viktige. Rett og slett for at den er ikke så lønnsom. Du må være flink på andre ting. Så jeg har liten tro på at oljeselskapene med sin historie, som egentlig har vært å høste gratis ressurser osv., skal nødvendigvis gjøre det så bra i den nye grønne energisektoren. For de første årene så er det veldig politisk drevet. Det er jo hvor kommer subsidiene, når får vi et fungerende CO2-prisingssystem. Det er jo på en måte de viktige driverne. Og så det gjelder på en måte å skaffe seg posisjoner. Kanskje det danske selskapet Ørsted er jo det som virkelig har vært suksessfullt i på en måte å transformere seg fra et gammeldags oljeselskap til et moderne vindkraftselskap. Men det var kanskje like mye fordi at dansk sokkel gikk tom. Altså dansk sokkel har produksjonen falt med 90% de siste 15 åra. Langt svar, men jeg håper det var noenlunde. Ja. Hvordan jobber dere i forhold til den kommende EU-taksonomien? Kan du si noe kort om det, Leif? Ja, det er ikke så lett å si noe kort, fordi at der skjer det jo veldig mye. Og det kommer til å bli veldig omfattende krav til rapportering, både fra selskapene og fra oss. Så vi må egentlig bare prøve å tilpasse oss de kravene som kommer. Det er mye ugjort på datasiden der, så for oss gjelder det på en måte bare å tilpasse oss de kravene som kommer. Og det er veldig vanskelig å si egentlig nå, selv om det er kort tid til regelverket trer i kraft. Det er vanskelig å si hva konsekvensene blir i praksis. Men i våre porteføljer så har vi jo alltid på en måte hatt en ESG-tilnærming. Det er jo mange år siden vi på en måte smelta de gamle bankofondene, som var en etisk forvalter. Det smelta vi på en måte inn i Alfred Berg og tok de etiske standardene som lå på bankofondene og løfta opp på hele vår portefølje, som gjorde at vi har alltid hatt etisk screening på det vi gjør. Så jeg tror porteføljene blir nok ikke veldig mye endret, men rapporteringsformatet kommer til å bli veldig mye endret. Skal vi se, hvilke av de tre aksjefondene deres har du selv mest tro på for 2021, er det en kunde som spør, Leif. Da tenker han sikkert på de norske, men vi har jo også både small cap og large cap nordisk. Ja. Hvis vi tar med de i samme slenge nå. Ja, jeg har ikke lyst til å fremheve det ene for det andre. Så for min egen del, for min private sparing og min barns sparing, så har det alltid vært sånn noenlunde jevnt fordelt på fondene våre. For at ikke skal bli beskyldt for noen favorisering av noe slag. Så jeg er ikke noe glad i å trekke fram det ene fondet framfor det andre. Vi ser at strategiene våre er jo ulike. Så det er noen strategier passer i visse typer markeder. Noen strategier passer bedre i andre typer markeder. Så vi forsøker på en måte å gjøre så godt vi kan med alle fondene våre. Jeg har ikke lyst til å fremheve noen på bekostning av andre. Da siste spørsmål, Leif. Sektorutvalget på Oslo Børs har sine utfordringer. Vil dere tro at dette vil endre seg fremover med større utvalg og annerledes vekter, mer lik andre land rundt oss? Og kanskje si litt om forskjellen på type norske Gambak og nordiske Gambak også rundt dette? Ja, nei, det er klart at det er jo et vedvarende problem at vi har noen sektorer er dårlig representert på Oslo Børs. IT-sektoren og helsesektoren har forstått vært det historisk.
Nå er det jo kommet både IT og helseselskaper på det gamle Merkur, altså denne Euronext Growth, som har som mål å komme seg over hovedlista, og vil jo sånn sett endre litt på markedsverdiene av sektorene. Men det er jo håper jeg, typisk Merkur-prising, så at vi, som sagt, vi liker jo selskapet med inntjening, så selv om statistikken vil få en bedre sektorspredning, så er kanskje ikke det reelle utvalget så mye bedre. Så svaret på det spørsmålet er jo på sin nordisk, og det er jo derfor vi også på en måte har lansert disse nordisk Gambak og Nordic Small Cap, som på en måte er jo kjempegode alternativer. Det er jo de samme investeringsstrategiene, det er jo liksom samme aksjeteamet med samme på en måte tilnærming til markedet. I den grad vi skal promotere noen av fondene våre, så promoterer vi veldig gjerne de nordiske aksjefondene. Der er det på en måte god likviditet, og den nordiske regionen den passer oss midt i blinken. Så vi er veldig glad for at vi har fått de produktene på plass. Bra. Jeg tror vi må runde av der, Leif. Nå er vi litt på overtid, så tusen hjertelig takk for at du kom i studio. Takk for meg. Ja, da setter vi strek for årets første månedsgjennomgang i 2021. Tusen hjertelig takk for at du så på i dag. Jeg er tilbake om en måned med nye forvaltere, og vi bytter jo tema både norsk, nordisk og ulike renteforvaltere også fra måned til måned. Så med det så får jeg ønske deg en riktig så god fredag. God helg når den tid kommer, så høres vi.